Jeg tar en kjapp gjennomgang på den budsjettmodellen vi hadde i time nå. Først endret vi prosentene til 2,6538. Her står det minus 5, så vi endrer den til 5. Hvis ikke, så vil prisen her gå nedover i stedet for oppover. Vi begynner med årlig etterspørsel, og første året er lik C8. Neste år er år 1 gange 1 pluss endringer. Og vi låser endringer sånn, og kopierer den bortover. Pris per pose er 6. Og i år 2 så er det år 1 gange 1 pluss endringer. Og årlig salgsinntekt er jo da etterspørsel gange pris. Vi kan også gjøre dem om til valuta. Samme her. Så har vi de variable kostnadene. Og vi begynner på samme måte som vi har gjort på resten. Og år 2 er da år 1 gange 1 pluss endringer. Og låse. Sånn. Så er det samme framgangsmåte på andre variable enhetskostnader også. Sånn, husk å låse. Totale variable enhetskostnader, da summerer vi. Eventuelt kan vi også ta den ene pluss den andre. Årlige variable kostnader er etterspørselen gange totale variable enhetskostnader. Dekningsbidraget, det er salgsinntekt minus variable kostnader. Og faste kostnader, det henter vi fra inndata. Og for år 2 så er det det samme fremgangsmåten for, som det var for de andre. År 1 gange 1 pluss endringer i prosent som vi låser. Resultatet er da dekningsbidrag minus faste kostnader. Eventuelt så kan vi også ta salgsinntekt minus variable kostnader minus faste kostnader.